Skatter skjult i mørket, det er titelen på dagens program. Med meg i studio så har jeg Ragnhild Fuglestad, hun skal dere få møte etterpå. Men først så vil jeg bare si at det er fantastisk at vi som tilhører Gud får lov til å være en del av Jesu kropp på denne jorda. Og så er det sånn at når ett lem lider, så lider alle lemmene med. Her får du møte Ali og Sara. توی ایران وقتی که یه نفر به عیسی مسیح ایمان میاره و برای همین که خودشون در خطر نیفتن اون شخص رو رها میکنن بهش میگن دیگه با ما رفت آمد نداشته باش اینجا بگم یا ادامه بدم باز یه چشمبند زدم کردن توی ماشین و دیگه ما رو بردم ما اصلا نفهمیدیم کجا ما رو دارن میبرن و به خاطر بعد شروع کردم بازپرسی از من و اینها دیگه شب شده بود و میخواستن که همسرم هم دستگیر بکنم اصلا کتک همون تو بازجویی هم ما کتک میخورده من یادمه که شروع که دو سه تا مشت تو کتف من زد چون ما دستمون بسته بود چشممون بسته بود اصلا نمیدونستیم از کدوم زاویه قرار کتک بخوریم که آمادگی داشته باشیم و بعد منو بلند کردن بردن میدونم دو نفر بودن چون یه نفر پشت سرم بود روی صندلی نشوندن دست من این بر بس این برم بس گفت میدونی الان کجا نشستی گفتم نه من چشمم بسته است چیزی نمیدونم شما سوال میکنی منم جواب میدم و الان رو صندلی الکتریکی هست هر روز یه تشنج ما داشتیم تا اینکه دیگه تصمیم گرفتیم واقعا از ایران بیام بیرون هر روزی که من از خونه میرفتم بیرون امکان نداشت بخوام برگردم هیچ موقع اینو یادم نمیره که لب مرز آخرین بار پرچممون رو نگاه کردم و دیگه برگشتم و گفتم دیگه این پرچم رو من نمیبینم و اومدم سمت ترکیه این خیلی سخت این سوال رو بازجوم ازم پرسید همین سوال گفتش که فکر کن که من بازجوی تو نیستم تو هم متهم نیستی اگه برگردی زندگیت به گذشته الان هم اینجا نباشی آیا باز مسیر رو انتخاب میکنی؟ گفتم حالا از هر جای دنیا که میخوان باشیم ولی مهم اینه که همه اون عضو بدن مسیح هستیم و دعاها خیلی کار میکنه ما سراسر اون زمانهایی که در زندان و انفرادی بودیم فقط دعاها به ما قوت میداد چیزی دیگه واقعا اونجا کاری نمیتونه انجام بده فقط خدا میتونه تو اون تاریکی ها بیاد تو اون نقاط زیرزمین ها بره و واقعا قوتی باشه برای فرزنداش افرادی هستن که با من هستن افرادی هستن که با درد من گریه میکنن افرادی هستن که برای من گریه میکنن و دعا میکنن این برام خیلی قوت قلب بود چون که اگه اونجا قدرت خدا نباشه تو اون مکان شما نمیتونید طاقت بیارید Velkommen i studio, Ragnhild. Takk. Hva tenker du når du ser Sara og Ali her? Nei, det er jo sånn, det er kjempevanskelig å sette seg inn i. All den frykten og all den terroren som må sitte i kroppen deres. Og så er det helt utrolig å se at til tross for alt det, så er ikke de villige til å gi slipp på det de har funnet i stedet. Og det er sterkt å se. Mm. Og så sier de at det at mennesket ber for deg, det har stor betydning. Og det blir på en måte en link inn til vår relasjon. For første gangen jeg møtte deg, så sa du, du jobber i åpne dører. Vi bruker denne bønnekalenderen hver morgen i vår familie. Hvordan har det blitt sånn at dere har valgt å gjøre det?
Ja, egentlig så startet det med at jeg ble fast giver, og da fikk jeg jo den bønnekalenderen. Og den la jeg som bokmerke inn i barnebibelen, eller andagsboka som vi har på morgenen. Og så la jeg bare bønneemnet, og så ba vi kort. Så har det rett og slett blitt en introduksjon til å ta med ungene i bønn. Nå folder alle hendene og sier amen, og de har begynt å oppfordre til bønn. Og det startet med den bønnekalenderen, at det er en hverdagslig ting. Nå kommer de og sier, mamma, du må be for meg, jeg har rundt hodet. Så bønnekalenderen har vært på en måte med å styrke bønnelivet også i deres familie? Absolutt. Vi skal se et lite klipp fra frokostbordet hjemme hos dere. I dag skal vi be for pastor Miljan Gebreselassie. Han jobbet som anestesilege, det er de som sett bedøvelse, på Massawa sykehus og var pastor for Massawa Rema kirke. Miljan ble arrestert 3. juni 2004. Så han ble arrestert samme tida som han Gebremesker. Be om at han erfarer Guds fred og kjærlighet der han nå befinner seg. Kjære Jesus, takker for at du har at pastor Miljan Gebreselassie, at han kjenner deg. Ber om at han får kjenne at du er med han i fengselet. Ber om at du gir han håp og tro på at han kommer ut igjen, og ber om at han får oppleve at dine mirakler også skjer i fengselet der han er. I Jesu navn. Amen. Ja, og nå var jo alle helt med på bønna, og det er jo ikke alltid. De er jo alltid med, men noen ganger så er det jo, når jeg sier, ja, nå skal vi lese, eller nå skal vi be, så bare, hæ? Men det er en vane, og det er noe de regner med. Så enten så sier de, skal vi lese nå, og så leser vi. Eller så sier jeg det, og så er de med på bønnen. Så det er virkelig en del av hverdagen. Og hun midterste går i en sånn jentegruppe. Og en dag når hun kom dit, så skulle lederen i jentegruppa be. Og da tok hun fram bønnekalenderen og sa, i dag skal vi be for noen som er med å åpne dører, og noen forfulgte kristne, og dem fra i dag fra Eritrea, og da sier Ingvild hun mye, å, vi har allerede bedt om det. Og så får hun se at det er flere som er opptatt av det samme, det er flere som holder på med det her. Og det, da bringes legeme sammen. Ja, og det er helt nydelig. Og for meg som jobber i Åpne Dører, og som er med å sende ut bønnekalenderen, det er å se hvordan den kan brukes. Mm. Det er gull. Men Ragnhild, du er en travel trebarnsmor. Du har hatt en travel jobb. Du har vært aktiv på veldig mange måter. Men så skjedde det noe. Hva skjedde? For 3 år siden, da det hadde nok vært i emming lenge med en stadig økende hodepine, sterkere og oftere. Men for 3 år siden, høsten 2019, så skjønte jeg at Herre går rett og slett ikke an å kombinere med jobb lenger. Og hele det året kjempet for å prøve litt, men det endte alltid med nye sykemeldinger. Og ja, livet krasjlandet litt, egentlig. Så du fikk en sterk hodepine. Og i dag så har du det som, jeg vet ikke, kalles kronisk migrene. Det stemmer. Og du er satt til side. Ja. Det er et bilde på veggen bak oss her, som du har laget. Vil du si noe om det? Ja, for det, den høyre siden der, den skulle illustrere livet mitt sånn som det var. Jeg var i produksjon, i aksjon, det skjedde masse fint gjennom jobben min som lærer. Fritiden min med venner og familie funket veldig godt. Jeg synes at jeg bar frukt. Og så når det da krasjlandet, så er vi på venstre side der jeg føler, nei, det funker ikke, så knekk den ene greina, og så knekk den andre greina, og det er mindre og mindre og mindre jeg kan gjøre, rett og slett, helt til jeg ender opp på soverommet i senga og tenker, det er ingenting jeg kan.
gjør. Livet mitt knust. Og da ble det livet, det bildet til. Jeg hadde aldri tegnet før. Bildet ble lagd med bakgrunn i en tekst som jeg opplevde at Gud ga meg. For selv i det her krisen og alt det der, så brukte jeg tid med Gud hver morgen. Satt i stillhet med han, lot han tale til meg. Og i møte med han så blir en tekst det, og det bildet ble til da, inni hodet mitt da foreløpig, og så tegnet jeg det senere. Nå faller jeg. Jeg slipper tak imot og faller ned i håpløsheten. Der ingen svar finnes. Der det er mørkt og steinete. Jeg faller, uten å vite at noen vil plukke meg opp. Uten å tro at noen vil plukke meg opp. Jeg bare faller og lar meg falle. Tanken blir igjen i luften. Det er slutt på viljen, slutt på gode forslag. Nå detter jeg, slik du sa, at jeg skulle gi slipp. Og hvem skal redde meg da? Ja, det var jo da jeg hadde prøvd å feile i så lang tid, og ingenting gikk. Så ga jeg opp. Skriv den teksten, opplev at det er det jeg gjør. Og nå dette. Og hva skal skje da? Hva vil det si å gi opp? Nei, hva gjør man når man gir opp? Jeg slutta å drømme. Jeg slutta å legge planer. Slutta egentlig sånn generelt å ha forventning til livet, til dagen. Jeg gjorde de praktiske gjøremål som jeg kunne klare. Lag mat til ungene hvis jeg kunne klare det. Vær med på legging hvis jeg kunne klare det. Kanskje et besøk, hvis jeg kunne klare det. Men i hovedsak å bare legge alt flatt av framtidstanker og tro. Vi kan se et bilde til. Det her er egentlig det som foregår da i den perioden etterpå at jeg har gitt opp. For i stillheten på morgenen, jeg fortsetter å henvende meg til Gud, sitte i stillhet med han, så er det akkurat som han sier, hører du meg? Barnet mitt, hører du meg? Hører du de lyse tonene? Det finnes et lys her, det finnes et håp. Jeg skal gi deg skatter skjult i mørket. Og så opplever jeg at det fortsetter å ryke og rives rundt meg i livet mitt. Men han begynner å bytte ut ting, han begynner å vanne, han begynner å legge på nye sannheter om hvem jeg er. Han begynner å fylle på. Og det tar jo mange måneder. Men jeg lærer mer og mer, og til slutt så spør jeg han egentlig, er jeg på rett vei nå? Er det her rett vei? Og jeg gjør jo egentlig ingenting. Og han sier, ja, det her er rett vei. Det som oppleves baklengs for deg, det er framlengs for meg. For da krasjer du inn i meg, sier Jesus. Når jeg får krasje inn i han og møte han, da er jeg på rett vei. Og så begynner jeg å se da, at livet mitt handler jo egentlig veldig mye om den sofaen, at der ligger jeg og hviler. Og bevegelsen min i livet er bare inn i Guds fang, eller inn ved Jesu føtter. Og i det lille livet opplever jeg at det begynner å spire i fotsporene mine. Det lille livet bærer frukt plutselig. Og jeg spør han egentlig med at jeg vet svaren, og spør, er jeg nok? Er jeg faktisk nok? På det her lille livet. Og så svarer han, ja, på alle måter er du nok. Og jeg sier, ja, men jeg gjør jo ingenting. Og så sier han altså at så lenge jeg holder meg nær til han, så vil det automatisk spire i fotsporene mine. Det nye som skjedde, det du fikk, hva var det? Skattene. Jeg fikk en ny identitet. Han henvendte seg konsekvent til meg, Gud, med å si barnet mitt. Så det fikk jeg på plass, identiteten min som Guds barn. Han ga meg en ny grunnvoll av sannheter som jeg kunne stå på. Og han ga meg ferdiglagte gjerninger. Hvor små de enn var,
så opplevdes det som ferdiglagte gjerninger som jeg fikk gå inn i. Og da ble det det der spirelivet der. Mm. Mm. At det spirer i de små skrittene du tar inn i Guds favn. Mm. Du sa dette lille livet. Mm. Du vet, i våre program så har vi et bakteppe, eller på en måte en nerve, og, som handler om våre forfulgte søsken. Og hvordan kan vi koble, eller kan vi koble, det vitnesbyrdet som du sitter med og forteller om smerte og begrensninger til kristne som forfølges for sin tro rundt i verden? Mm. Når jeg ser den videoen med dem fra Iran, og du viste meg jo en video av en forfulgt i Etiopia sist vi møttes også, så ser du at de har jo funnet noe som de på en måte ikke er villige til å gi slipp på. I all smerten, i alt det forferdelige, i all den forfølgelsen, så stråler de av det de har funnet. Og jeg kan jo oppleve at det jeg har funnet nå, i smerten, i det å bli så begrenset, i å bli så beskjært og ribba og kuttet til beinet, det er jo noe jeg håper jeg aldri gir slipp på. For det lille livet blir jo det kjempestore livet, det kjemperike livet. Det å begynne å få utforske hva det vil si å leve sammen med Jesus, hva det vil si å være borger i Guds rike, hva vi har tilgang på, hva vi kan hente ned. At når det stormer, det kan jo storme rundt andre ting også, rundt ungene mine for eksempel. At jeg kan hente inn Jesus, eller jeg kan sette meg med Jesus, og så fyller han meg med den freden som overgår all forstand. Det vil jeg alltid trenge, det vil alltid være en rik ting i livet. Og da begynner livet å bli ganske stort etter hvert. Midt i at det er begrenset, og det ene og det andre er skjært av dine muligheter. Mm. Jeg snakket med en bror fra Egypt som sa det sånn at «When you have nothing, Jesus is all you have». Mm. Altså når du har ingenting, så er Jesus alt du har, og han er stor. Mm. Du viste meg flere bilder i før sendingen. Mm. Og vi kan se på et av de. Mm. Det heter «Den hjemmeværende sønnen kneler». Ja. Det er en litt annen titel. Ja, det er en litt annen titel. Og den har sin bakgrunn i boka til Henry Nouwen om den bortkomne sønnen som vender hjem, lignelsen i Bibelen. Der Henry Nouwen tar oss gjennom hele lignelsen og personene i lignelsen. Og jeg tenker at den hjemkomne sønnen, den var jeg for mange år siden da jeg fikk komme hjem til Gud. Jeg var på den eldste sønnen som står hjemme og er egentlig litt forarget. Og klager, skal han her få en fest? Skal han her få gjøkalv? Han som har sullet vekk alle pengene sine og gått seg vill og ta dumme valg. Hvor er min fest? Hvor er min gjøkalv? Hvor er min belønning? Jeg står jo på. Jeg gjør jo alt rett. Og da er vi litt tilbake til at det var livet mitt. Jeg sto på og jobbet hardt og tenkte at det er det som er det rette. Men i denne vanningsprosessen der jeg ligger og får nye sannheter inn, så er jeg jo også åpen for nye erkjennelser. Og så spør jeg egentlig Gud mens jeg leser den boka, ja, men hva skjer hvis den eldste sønnen kneler sammen med den yngste som på en måte har skjønt det? Og så svarer Gud, da får den eldste sønnen tilgang på den samme nåden som den yngste sønnen. De samme ressursene. Alt mitt er ditt. Alt er her. Og det sier jo faren i Bibelen. Alt har alltid vært ditt. Alt har vært tilgjengelig for deg hele tiden. Ja, det er nydelig. Og videre i den så kom det jo et nytt bilde da, som er nesten som en oppfølger til det. Der Gud spør meg, hva hvis denne pausen, dette avbrekket, er for din del? At det er du som skal få finne den lange veien hjem til mitt fars hjerte. Det er for din del, det her. Og så får jeg gå inn i den omfavnelsen. Og han gir meg en ny klokke, eller en ny tidsregning, om du vil. Han sier til meg at jeg skal gi deg en ny klokke,
en klokke som ikke går fra time til time, men fra hjerte til hjerte. Og så går den altså fra hviletid sammen med Gud til kaffe med noen som da kanskje trenger en kaffesamtale, kjærlighet mellom mine nærmeste og livet med sine gleder. Mm. Men Ragnhild, når du forteller om skatter skjult i mørket og hvor bra du har det nå midt i at det er så tøft, ja. Vil du bli frisk? Ja, det vil jeg. Og det ber jeg om hver dag. At jeg vil bli frisk. Og samtidig er det herre rike livet. At det, jeg opplever at hadde jeg fått valget, så hadde jeg jo selvfølgelig valgt dette livet, om det så var med smerta. Jeg må ha dette livet. Jeg må ha den koblingen til Jesus og til Gud. Det vil alltid være større. Mm. Hva vil du si til deg som sitter, den som ser på nå, og har det tøft, kjenner på tap, kanskje sitter i store smerte? Smertene er reelle. De kan ikke vi bagatellisere. Men det som jeg tenker du kan gjøre, er at du kan si til Jesus, hva er dine tanker om meg i dag? Hva er dine tanker for meg i denne situasjonen? Gud, hva er din plan for akkurat denne situasjonen i dag? Skriv gjerne ned det du opplever at du tenker akkurat da, eller hva han sier til deg. Eller åpne Bibelen og ta tak i løfter som du vil skal gjelde deg. Jesaja 63. På grunn av dine sår har vi fått legedom. Eller Salme 23. Herren er min hyrde, jeg mangler ingenting. Og holde fast på de løftene. Det er en ting. Og tilbake til forfulgte kristne. Hva ser du som viktig? Hva er likhetstrekk mellom din situasjon og deres situasjon? En gang jeg var på det aller, aller mest smertefulle, og hadde vært i mange, mange dager, da ble jeg invitert med på åndelig veiledning, som jeg går i en gang i måneden. Og tar nok smertestillende til at jeg kan komme meg dit, men klarer nesten ikke å sitte. Må sitte med øynene lukka gjennom samtalen. Og hun pleier alltid å spørre meg, hvor er Gud i det her? Så hun gjorde ikke det, men jeg begynte å stille meg selv det spørsmålet i smerten, i der jeg sitter med lukka øya. Og så opplever jeg at hjertet nesten av seg selv begynner å proklamere ære til Gud. Ære til Gud. Ære til Gud. Og det blir etter hvert stort, og det blir mye større enn smerten. Og jeg er helt forundret når jeg sier til hjertet mitt proklamerer ære til Gud. Gud er større enn denne smerten. Og det forteller meg at Gud kommer alltid til å være større enn den smerten jeg bærer på. Men jeg kjente at det jeg trengte var styrke i ånden. Jeg trengte at ånden ble sterkere i meg og hjalp meg å være i den situasjonen. Og det tenker jeg gjelder brødre og søstre som er forfulgt. Og det er det vi kan be om for dem. Omstendighetene kan være så mange ting. De kan forandre seg fra kjempeille til bedre. Men det å få styrke i ånden, det trenger vi alltid. Og det kan vi alltid be om. Og du sendte ut bønnemeldinger til venner rundt deg når det var så tøft, om at de måtte be om at du måtte bli sterk i ånden. Og det er det samme hvis vi går tilbake til Ali og Sara, og ser på at de takker for forbønn, for det er viktig at vi kan be om styrke. Du som ser på, du kan være med og be. Du kan være med og be for søsken i Iran, i Egypt, i Nord-Korea, i Nigeria. Du kan få tilsendt bønnekalenderen som en hjelp ifra oss. Vi sender den gratis ut en gang i måneden med små bønneemner. Du så sånn som hjemme hos Ragnhild og de tok det sammen i familien. Man kan ta den sammen eller alene. Så send en melding, send en SMS til 2212 med bønn, så sender vi den til deg. Takk for i dag, og Gud velsigne deg.